If you are completely new to learning Norwegian, this is the video for you. In this video, we're going to cover all of the basics of Norwegian conversation in just 30 minutes. But let's start with a quick warm-up. Now I'm going to teach you one of the first phrases that I teach my students always, and they are really useful in all settings and surroundings. Especially when you want something repeated or you might not have understood what was said, you can use these phrases. But I want you to repeat after me. So first I'm going to say the sentence, and then I would really like it if you could repeat it after me. Okay, så vi starter med. Jeg forstår ikke. Jeg forstår ikke. Hva sa du? Hva sa du? Kan du gjenta? Gjenta betyr å repetere. Repeat. Hvordan sier jeg? Hvordan sier jeg ha det? For eksempel. Hvordan sier jeg? Hva betyr? Hva betyr ordet butikk, for eksempel? Hva betyr? Kan du si det en gang til? Dette betyr «Can you say it one more time?» Kan du si det en gang til? Og så, veldig høflig, polite. Takk. Thank you. Takk. Jeg forstår. Jeg forstår. Jeg har et spørsmål. Jeg har et spørsmål. Et spørsmål, a question. Snakker du engelsk? Snakker du engelsk? And that was it for the warm-up. How did it go? Now we're going to continue with talking a little bit about yourself. Common phrases that we use when we just want to talk about ourselves or ask other people to talk about themselves. So we're going to start with the really basics. Jeg heter. Jeg heter Kristine. And now I want you to repeat it with your name. Jeg heter. Og the next one. Jeg er år gammel. Jeg er 50 år gammel. And now I want you to repeat. Jeg kommer fra. Jeg kommer fra. I come from. Jeg kommer fra Norge. Jeg snakker. This is what we say when we want to say the language that we're speaking. Jeg snakker norsk. I speak Norwegian. Now I want you to repeat. Jeg snakker. Jeg liker å. Jeg liker å. Jeg liker å lese bøker. I like to read books. Men, but, jeg liker ikke å. Jeg liker ikke å lage mat. I don't like to cook. Din tur. Your turn. Jeg liker ikke å. Good. Jeg jobber på. Jeg jobber på. We use this when we want to tell other people where we work. So for example, jeg jobber på Speak Norsk. And now I would like you to repeat. Now, we're going to continue with the questions that we can ask other people when we want to know this information about them. So, we're going to start with, what is your name?
Hva heter du? Hva heter du? Hvor gammel er du? How old are you? Hvor gammel er du? Hvor kommer du fra? Hvor kommer du fra? Where do you come from? Hvilket språk snakker du? Which language do you speak? Hvilket språk snakker du? Hva liker du å gjøre? Hva liker du å gjøre? What do you like to do? Hva liker du å gjøre? Og så, hvor jobber du? Hvor jobber du? Where do you work? Og så kan vi fortsette. We can continue. Hva gjør du? What do you do? Or what are you doing? Hva gjør du? Og så til slutt. To the end. How are you? Hvordan går det? Hvordan går det? How are you? So, now you've learned a couple of very common phrases that we use in Norwegian. And this is to talk about yourself. But now we're going to go a bit more into vocabulary and phrases to use for food and grocery shopping and when you're at the store. So, we're going to continue with just common vocabulary together. So, we are at the store. Vi på butikken. Matbutikken, the grocery store. Og nå skal vi lære noen nye ord, vokabular, på butikken. Så aller først har vi ordet en hylle. En hylle. A shelf. Jeg har sett bananene på hyllen. I've seen the bananas on the shelf, for eksempel. En hylle. Så har vi et kjøleskap. Et kjøleskap. A fridge. For eksempel, isen i kjøleskapet. The ice cream is in the fridge. Et kjøleskap. Neste ord en frysedisk. En frysedisk. And this is the freezer in the grocery store, where you can find the pizzas. Pizzane i frysedisken. En frysedisk. Neste ord litt langt, men det en kassemedarbeider. A cashier. En kassemedarbeider. Og så har vi en handlekurv. En handlekurv. A shopping bag, kan man si. Det sanker og samler man mat i på butikken. Så har vi et lager. Et lager. A storage. Et lager. Og så en ansatt. En ansatt. An employee. En ansatt. Og kvittering. En kvittering. A receipt. En kvittering. En pose. A bag. En pose. Og en handlevogn. En handlevogn. Og en handlevogn har hjul. Den ruller. It's like a shopping cart. Og så har vi en handleliste. A grocery list. En handleliste. En liste over ting man skal handle. Og til slutt har vi en kasse. A cash register, kan man si. En kasse der man betaler. So, we're gonna continue with some very useful phrases that you should know when you're at the store. Because now you know a bit more vocabulary, you know some more words. But these are very common phrases that you should know when you go to the grocery store in Norway.
So I want you again to repeat after me when I've said it. So the first one, kan jeg få kvitteringen? Can I have the receipt? Kan jeg få kvitteringen? Og så, kan jeg betale med kort? Can I pay with card? Kan jeg betale med kort? Kan jeg få en pose? Can I have a bag? Kan jeg få en pose? Unnskyld, vet du hvor melken er? Unnskyld, vet du hvor melken er? Excuse me, do you know where the milk is? Hvor er frukten? Where is the fruit? Hvor er frukten? Og så, jeg leter etter. Jeg leter etter melken. I am looking for the milk. Jeg leter etter. Kan du hjelpe meg med å finne? Kan du hjelpe meg med å finne sausene? Can you help me find the sauces? Kan du hjelpe meg med å finne? Har dere mer igjen av? Do you have any more left of? Har dere mer igjen av sjokoladen? And lastly, det er utsolgt. Det er utsolgt. It's sold out. Det er utsolgt. Very good. Now, guys, if you feel like this is a bit difficult, remember that this is a fast and very simple video. Learning takes time, and that's why we always advise learners to join our classroom and online courses. But we're gonna continue with talking a bit more about different types of time. How do we talk about time? And I don't mean the clock. I mean phrases and vocabulary that you should know to speak about the week or the month, different types of time. So we're gonna go through vocabulary and words that you should know to explain what you're gonna do during a week or a month or a year. Forskjellige tider, different types of time. We're gonna talk about the week first. Vi skal snakke om uken først. So you're gonna listen to me, and if you want to, you can repeat after me. I dag, today, i dag. Men, i går, yesterday, i går. I morgen, tomorrow, i morgen. Og så, i overimorgen, the day after tomorrow, i overimorgen. And I know that this one is spelled a bit weird, but usually we pronounce it over i morgen, but there's no I in the spelling. And the same goes for i forrigårs, the day after yesterday. I forrigårs. Og så, and then, i helgen, this weekend, helgen. And that means Saturday and Sunday. Lørdag og søndag. Og så, til slutt, i uken, during the week. Uken, the week, uken. And we're gonna continue with different types of vocabulary during one day, just one single day, and I'm gonna teach you. So we're gonna start with morn, morning, morn, morgen, if you want to,
morgen. And that's when you wake up. When you go to sleep and then you wake up. That's in the morning. Morgen. Og så har vi formiddag. Formiddag. And that's kind of a tricky word. Formiddag. That means basically from 9 a.m. to 12 a.m. or 12 p.m. Så det før dagen, before like daytime, som begynner klokken 12. It starts around 12 in the day. Dag. Og videre, ettermiddag. Afternoon. Ettermiddag. Det cirka fra klokken 12 til klokken 6, kan man si. 12 til 6. Afternoon, ettermiddag. Og så kveld. Kveld. Evening. Kveld. Og til slutt, natt. Night. Ikke sant? Natt. Og det de forskjellige begrepene og ordene vi bruker om en dag. That's the different types of vocabulary we use to describe different times of one day. Nå skal vi gå gjennom ukedagene. The weekdays. Ukedagene. Uken går slik. The week goes like this. Mandag. Første dagen i uken. Mandag. The first day of the week. Mandag. Tirsdag. Tuesday. Tirsdag. Og så kommer onsdag. Onsdag. Wednesday. Og så torsdag. Torsdag. Thursday. Fredag. Friday, fredag. Og så helgen, the weekend, lørdag og søndag. Lørdag og søndag. Saturday and Sunday. Nå har du lært mange ord om forskjellige tider. Men du skal lære litt flere. You've learned a lot of new words about time, but you're gonna learn a few more. Så vi fortsetter. Før is my next word. Før. Hva betyr før? Before. Før. Jeg må rekke butikken før den stenger. I have to make it to the store before it closes. Før. Tidligere. Tidligere har nesten samme betydning som før. Tidligere almost has the same meaning as the word før. Tidligere means earlier. Tidligere. Jeg sto opp tidligere i dag. I woke up earlier today. Tidligere. Neste ord, det nå. Nå. Now. Jeg vil gå nå. I want to go now. Nå. Senere. Senere means later. Kan vi møtes senere? Senere. And the next one. Etterpå. Etterpå. Etterpå almost means the same as later. Afterwards. Etterpå. Vi kan møtes etterpå. We can meet afterwards. Og så til slutt. Snart. Snart. Soon. Jeg må dra snart. I have to leave soon. Det neste jeg vil dele med deg, det vokabular som handler om vanlige aktiviteter. Common activities. Som vi gjør på fritiden. Fritid, free time, spare time. Så nå skal jeg gå gjennom en liste med vanlige aktiviteter, og så skal jeg bruke dem i eksempelsetninger. Men det kommer vi til snart. Så,
å dra på konsert. Konsert. Concert, ikke sant? Å dra på konsert. To go to a concert. Eller møte venner. Å møte venner. To meet friends. Så kan man også dra på fest. Fest. Party. To go to a party. Å dra på fest. Ofte sier vi at vi skal ut og spise. To go out and eat. Jeg skal ut og spise, sier vi. Og så slappe av. Slappe av. Når man er sliten, så slapper man av. To relax, to chill, og slappe av. Og så når man skal møte noen på kafé. When you're gonna meet someone at a cafe. Så sier vi ofte å ta en kaffe. To grab a coffee. Å ta en kaffe. Eller å reise på ferie. Å reise på ferie. To go on vacation. Å reise betyr to travel. Ferie, vacation. Og så kan det hende at du liker å sitte i parken. Å sitte i parken, to hang out in the park, to sit in the park. Å sitte i parken. Eller om vinteren, å stå på ski, to go skiing. Å stå på ski. Til slutt så har vi også å gå en tur. Å gå en tur, to go for a walk. Å gå en tur. Så nå har du lært noen aktiviteter som er vanlige. Men hvordan kan du spørre noen om hvilke aktiviteter de skal gjøre? How can you ask someone what activities they are going to do? Nå skal vi lære de spørsmålene. Og nå vil jeg at du skal gjenta etter meg. I want you to repeat after me. Så, vi starter med den første. Hva skal du i morgen? What are you going to do tomorrow? Hva skal du gjøre i morgen? Jeg kan svare. I morgen skal jeg møte en venn. I'm going to meet a friend tomorrow. Jeg skal møte en venn. I morgen skal jeg møte en venn. Skal vi finne på noe i dag? Skal vi finne på noe i dag? That would kind of mean, should we find something to do? Should we hang out today? Skal vi finne på noe i dag? And my answer would probably be, ja, la oss dra på konsert. Yeah, let's go to a concert. Vi går videre. Har du noen planer i helgen? Har du noen planer i helgen? Do you have any plans this weekend? Repeat after me. And then you can say, nei, jeg har ikke planlagt noe. No, I haven't planned anything. Nei, jeg har ikke planlagt noe. Skal du noe senere? Are you going to do something later? Skal du noe senere? And then you can reply, jeg skal dra på fest i kveld. I'm going to a party tonight. Jeg skal dra på en fest i kveld. En fest, husker du det? Do you remember? En fest, a party. Hva skal du på lørdag? What are your plans on Saturday? Hva skal du
På lørdag. Jeg kan svare. Jeg skal stå på ski på lørdag. Do you remember? Stå på ski. To go skiing. Stå på ski. Jeg skal stå på ski på lørdag. Now repeat. And now you know how to ask someone what their plans are. But I still have a couple of example sentences that I want you to repeat after me. So, jeg skal på trening i kveld. I kveld. What does i kveld mean? Evening, right? Jeg skal på trening i kveld. I am going to work out this evening. And the next one. Hun skal møte kjæresten sin. Kjæresten sin i ettermiddag. Ettermiddag. Afternoon, right? She's going to meet her boyfriend or girlfriend this afternoon. Hun skal møte kjæresten sin i ettermiddag. Og så, vi kan møtes på formiddagen. Formiddag. Before 12, right? We can meet before 12. Vi kan møtes på formiddagen. Repeat. Jeg har ikke sovet i natt. Jeg har ikke sovet i natt. Natt means night, right? I haven't slept tonight, or this night. Jeg har ikke sovet i natt. And repeat. Great job, guys. Now we're gonna move fast forward to talking a bit more about cleaning the house. Different phrases and vocabulary you can use when you want to talk about cleaning up and making your home tidy. So, we're gonna start with vocabulary. Vi starter med vokabular. Dette bare gloser. Ord smart å kunne. This is just words that you could be smart to know when you want to talk about cleaning your house. Okay, så første aktivitet, å vaske huset. To clean your house, å vaske huset, to clean the house. Vaske, it means with soap and water usually. Å vaske, to wash, kan man si. Å vaske huset. Eller å støvsuge. Støv means dust. Å suge means suck, so dust sucking, vacuum. Å støvsuge, ikke sant? Å ta oppvasken. Å ta oppvasken. Oppvasken, the dishes, the dirty dishes. Å ta oppvasken, to wash your dishes. Å ta oppvasken. Og så, å vaske klær. Å vaske klær. To wash your clothes. Klær betyr clothes. Å vaske, wash, ikke sant? Men å henge opp klær. To hang up your clothes. Når klærne våte, så henger vi dem opp. To hang up your clothes. Å henge opp klær. Så går vi videre til å tørke støv. Å tørke støv. That means when there's dust around and then you clean it off. Å tørke støv. Støv means dust. Og så å male huset. Male. Male means to paint. Huset. Do you remember? To paint one house, to paint one's house. Å male huset. Og så kan vi si
Å rydde rommet. Å rydde rommet. Rommet, the room. Et rom, a room. Rommet, the room. Å rydde rommet. To tidy up a room. Å rydde rommet. Og så, å betale regninger. Betale. Do you remember what that means? Å betale, to pay. Å betale regninger, og regninger means bills. To pay bills. Å betale regninger. Og så, til slutt, å dekke bordet. Når vi dekker bordet, så betyr det at vi tar tallerkener, glass, gaffel, kniv. Å dekke bordet means to make a table. Before dinner, before you're about to eat. Å dekke bordet. Og bordet means table. So, I have written a small text just to put all of these words into a context. So, I'm gonna read it for you, and then I would advise you to read it yourself afterwards, to pause the video and read the text and see what you understand and what you maybe not understand, so you know what to look back on when you want to watch the video again. So here we go. Jeg har mange oppgaver jeg skal gjøre denne uken. I dag har jeg tørket støv, og i kveld skal jeg støvsuge. Og senere skal jeg rydde rommet. I morgen har jeg planlagt å vaske klær på dagen. Og så skal jeg henge klærne opp når vasken er ferdig. På kvelden får jeg besøk av noen venner. Besøk means visitors. Besøk av noen venner. De skal spise middag hos meg. Middag means dinner. De skal spise middag hos meg. Derfor må jeg dekke bordet og lage middagen. Men først må jeg huske å betale regninger. How did that go? I hope you understood most of what I was saying, but if not, then no worries. You can always go back and watch it again. So we're gonna continue now. And the next thing that I will be teaching you is prepositions. Preposisjoner. Det neste jeg skal lære deg er preposisjonene vi har på norsk. Først skal jeg si preposisjonen, bare ordet. First, I'm gonna just say the word, the preposition word, and then I'm gonna use it in a sentence. And I want you to repeat the sentence. Jeg vil at du skal gjenta setningen etter meg. Ok? Så, preposisjoner. Vi starter med den første. Over. Over. Over means over. Over. Ikke sant? Taket er over gulvet. The roof is on top or over the floor. Taket er over gulvet. Fint! Neste. Under. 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 Veska er under bordet. The purse is under the table. Veska er under bordet. Fint! Videre. På. On top of. Or on. På. Jakka henger på stolen. The coat is hanging on the chair. Jakka henger på stolen.
Veldig fint. Neste preposisjon. I. In. I. Bare bokstaven. Only the letter. I. Jeg er i klasserommet. I'm in the classroom. Jeg er i klasserommet. Flott! Og så går vi videre. V. V. V means by. Altså i nærheten av. In the near of. V. Jeg står ved tavla. I'm standing by the board. Jeg står ved tavla. Veldig bra. Neste preposisjon er hos. Hos. Jeg er hos en venn. I'm at a friend's house. Jeg er hos en venn. Hos betyr at. At a friend's house. Jeg er hos en venn. Veldig fint. Så har vi mellom. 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 And that means in between of. Jeg står mellom stolen og veggen. I'm standing in between of the chair and the wall. Jeg står mellom stolen og veggen. Veldig fint. Og så, du står foran meg. That's foran preposisjonen. Foran, in front of. Du står foran meg. You're standing in front of me. Du står foran meg. Fint. Og motsatt, the opposite. Bak. Behind. Bak. Tavla er bak meg. The board is behind me. Tavla er bak meg. Veldig fint. Thank you so much for watching. Now, like I said before, if any of this is still a bit difficult, don't worry. Now, again, remember that this is very fast and very simple, and all of these topics that I'm going through are very large, and it's hard to learn everything in just 30 minutes when it's such a big topic. But if you want to learn everything, then I would definitely advise you to become a student, either in our classroom courses or our online courses, whatever suits you the best. But just remember, it takes time, but you're here and that's really good. So I really look forward to seeing you again. Now, goodbye.